Oppgave sju handler om å sortere noen tall fra minst til størst. Tallene er jeg skrevet opp igjen her. Noen er potenser, noen er vanlige tall. Da syns jeg det er veldig greit å ta disse potensene her og så bare rekne ut og skrive tallverdien deres. Da. da er det mye lettere å sammenligne med de andre tallene. Fem i andre. Fem ganger fem er 25. To ganger to ganger to? Det er åtte. Tre i andre det er, ni. Fem i første, ja, det er fem ganger med seg sjøl én gang, så det er det bare fem. Så da har vi alle sammen tall, og da er det ganske fort gjort å se hva som er det minste. Det er null, og så tar de stigende rekkefølge. Fem, åtte, ni, ti 20 og 25 til slutt. Det tror jeg var alle.